Liv Signe Navarsete på vei på talerstolen. Framfor Juvik, Fremskrittspartiet. Det er mye som står på spill i høsten, da, folk. Det er et retningsvalg for viktige verdier for samfunnet vårt den 9. september. Retninger om hvorvidt du har lyst til å bestemme over ditt eget liv og ta dine egne beslutninger, eller du skal legge de hendene på politikerne. Jeg vil ha mest mulig av beslutningene vekk fra politikerne sine hender og tilbake til innbyggerne, de som vet selv best hva som passer til deg. Vårt mål er at de som ønsker å satse på en fremtid i landbruket skal få gjøre det. At bøndene får være bedriftseiere, får være selvstendig næringsdrivende matvareprodusenter, som bestemmer over sin egen eiendom, som bestemmer over sin egen inntekt, som kan få muligheten til å ta styringer i den næringen som de liker å holde på med. Vi har øket inntekten, ja, det tredje beinet, det er jordbruksoppgjøret. Både å øke prisene gjennom at vi har importvern, og sikre at vi har en vekst også i det som kommer ved statsbudsjettet. Vi blir skrutt av inntektsutviklingen her, men realiteten er at siden den rød-grønne regjeringen overtok, så har det altså forsvunnet 6000 bønder. De siste 30 årene så har 2/3 av bøndene forsvunnet, og så sier man det at vi bygger landbrukspolitikken på noen grunnpilarer som visst nok har vært så veldig vellykka. Hva er det som er vellykka med det? Man har brukt ufattelig mange hundrevis av milliarder kroner på å fjerne 2/3 av bøndene. Det er jo ikke vellykka politikk, det. Og vi omfordeler fra de rike kommunene Oslo, Bærum, Asker, Stavanger til de som ikke har så god skatteinngang. Vår oppgave som politikere, det er at vi skal legge til rette for at de som ønsker det får muligheten til å satse på det de ønsker å satse på. Ikke styre det, ikke bestemme over det, men legge til rette for at det skal skje. Importvernet er det ene helt avgjørende, den ene stolpen som landbruket står på. Prosenttoll er avgjørende for at vi ikke skal konkurrere med spanske og argentinske lønninger og kostnadsnivå. Det vil vi ikke ha i andre næringer, det skal vi heller ikke ha i landbruket. Så er det faktisk ikke riktig det Liv Signe Navarsete sier. Fordi at hun sier det at norsk fisk ikke konkurrerer med fisk fra andre land. Det gjør de faktisk. Og da, det er faktisk sånn at Norge har vist gang på gang en rekke med områder at vi klarer å konkurrere. Vi er gode, vi konkurrerer på kvalitet, vi konkurrerer på pris mot andre næringer. Det må jo landbruket. Du skal få låne min. Ja. Jeg sa ikke det. De vil bygge ned importvernet, og så skal de konkurrere da, deretter med lønnsnivået som vi har i Spania. Det gjør ikke andre arbeidsfolk, det gjør det ikke på reiselivet, det gjør det ikke i industrien i Høyanger og Arendal. De har gode inntekter, det så vi håper vi skal bygge opp igjen enda mer annen industri med gode inntekter. Men de konkurrerer ikke med industriarbeidere, hverken i Tyskland, Italia eller Sør-Amerika. Som vanlig kommer Senterpartiet til å sette alle kluter til jobbesoppgjøret for å få til et godt oppgjør. Fordi at vi har sagt i landbruksmeldingen at vi skal øke norsk matproduksjon med 20%. Fordi vi har sagt i regjeringserklæringen at vi skal også ha vekst både i matproduksjonen og at landbruket skal ha utviklingsmuligheter. Fordi at denne regjeringen sammen de har gitt tilbake på altså da, 5 milliarder. Fordi at bønder nå sier at nå begynner vi å se at det hjelper. Det tar noen år, men vi ser nå at vi går i rett retning. Her blir det lovt at inntektsgrunnlaget skal økes, det blir lovt at bøndene skal få det mye bedre med Senterpartiet. Men i 8 år har de sagt det. I fjor så hadde vi et påskeopprør blant bøndene fordi at de ikke får det som de sier de har krav på. Og så sitter en fortsatt her og sier at vi har gjort det bedre for bøndene. Og det nye slagordet til Senterpartiet, det bør kanskje da være høyre på hva jeg sier, ikke se på hva jeg gjør. Ja, nå går produksjonen av mat i Norge ned, og det har ikke skjedd før. Nå går altså produksjonen ned i tillegg til at antall bønder går ned, og det skjer altså med rød-grønn regjering, med et Senterparti som styrer landbrukspolitikken. Og så fortsatt så sier man at det er en vellykka landbrukspolitikk. Det er jo ikke det. Nå har han røst seg, så nå må jeg gi meg.